synes han Gift begynner å se bra ut. Han har tatt store steg siden han kommer. Begynner å se farlig ut. Begynner å se målfarlig ut. Han begynner å skjønne presset. Og er hurtig, så han kan gi oss mye. Så må han også få tid, for han er ung. Og han må prestere godt over tid. I hvert fall når det er så tøff konkurranse. Så han skal prestere veldig bra egentlig, for å få spilletid i det hele tatt. Men det vi har sett frem til nå, det liker vi. How is it to come into the squad and play more minutes? Combien être pour toi pour entrer dans l'équipe, pour commencer à jouer, d'avoir minutes de jeu? Moi, j'ai besoin de 75 à 80 minutes. Jeg mener at han har veldig lyst til å få spilletid for å skåre mål, fordi det er sin hovedtank er å skåre mål. Han trenger en kvarter eller halvtimer hvis han får mulighet for det, og hvis han får disse muligheter at han har lyst til å skåre igjen, kanskje to per kamp. Det kunne bli en kjempegod snitt, men han mener det er fint å få den muligheten for å ha et par minutter. Jeg tror vi skal være litt forsiktige med å skape alt for store forventninger her, men hvis han fortsetter å utvikle seg som han gjør, og prestere som han gjør også, så kan det bli bra. Men som sagt, da, vi har flere gode spisser, og de beste til enhver tid de får spille. Hvordan trives han i gruppa og med de andre gutta? Tar de vare på han? Comment te plaît d'être pour l'équipe, les autres joueurs de... Tu prenais bien, tu traitais bien, comme à être un joueur de Stabæk. Ouais. Et tout le monde m'a accueilli bien. Un frère, Simon, Cutis, Prosta, Nico, Gaspar, everybody. Han mener at det har vært veldig bra tatt imot. At folk tar vare på han, fin grupperelasjon. Alltid, han sier det er litt vanskelig i starten, men etter at du starter å spille det, og starter å bli kjent med folk, det blir bra. Så han føler han trives. Det også synes jeg kommer seg veldig nå. Han godt likt, han skaper latter og humør. Også er det et par små ting som spillerne må korrigere, og kommer fra en annen kultur. Men de har vært gode til å ta han liksom inn i gruppa og integrere han, og det tror jeg er litt av grunnen til at han har så fin utvikling.